Tråkka mokasiner. Jeg gleder meg veldig. Bare lyst til å komme i gang med en gang. Fra første dagen jeg kom, så har jeg følt meg hjemme her. Blitt veldig glad i klubben og byen på veldig kort tid. At jeg vil virkelig gi noe tilbake til både fansen og dem som bryr seg om Lillestrøm. Lagkameratene, trenerne, støtteapparatet, klubben, Åråsen, kulturen, supporterne, hele byen, alle menneskene som inneholder Lillestrøm. Fucking yes, Ogden! Deilig! Men reisen er ikke over. Vi har så vidt begynt. Ses i 2022.